Ja, da får vi ut og handle litt da. Ja, der, ja, der kommer han igjen. Ja. Nærmere seg jul! Er det sant? Er du ferdig til jul, du er? Hvordan er det med deg? Ja, nesten. I dag er jeg hjemme, gutt. Jeg skjønner det kommer til, men. Hei igjen, ja. Ja, jeg handler i dag, ja. I kveld skal det bli sur for. Karime og greier. Ja, ja, ja. Da skal det bli surkål til jul, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, da får vi se da i kokebogen hvordan man skal gjøre dette. Skal vi se. S, ja. Surstrømning, surkål. Ja, selvfølgelig vet jeg at det skal være kål i surkål. Ja, så skal det være karve og pepper og salt og det hele. Og så skal det kokes i 2 timer. Nei. Ja, så det er livet da, Priscilla. Det er jenta sine. Skal vi se, nå har vi kommet til den 18. Ja. Ja, det er plassen din da, vet du. Ja, så var det det da, hvordan man skal dele opp denne kålen, for det stod jeg skulle gjøre. Så det... Men i all verden, noen som har ridd på denne. Nei, vet du hva jeg er? Hallo, ja! Ja! Saklig se deg da, Priscilla. Ja da. Ja, dette var litt vitt, du. Ja da. Ja. Vi får jo sope opp i dette her da. Vi tar det. Det skal jo kokes, så dette kan vi jo drukke opp i det. Sånn, ja! Ja, og så var det litt sånn pepper da, og litt av hvert sånn. Og dette er pepper eller noe der. Mangler vi noe nå her? Jo, forresten, eddik, ja. Her har vi en flaske her da, vi vet akkurat eddik, men det er til mye med å gjøre. Så får vi lukke da. Og så får vi se hva det er. Men, denne skulle jo koke i 2 timer. Nei, da tar Hjalmar seg en velfortjent blund, tenker jeg. Det gjør de, altså.